I går så satt jeg og jobbet med et foredrag for en kunde, og et av budskapene der var at hvis vi ikke har oss selv, hvem har vi da? Hvis vi ikke har oss selv, så har vi egentlig ingen. Og den synes jeg var veldig treffende og veldig god, fordi det er så mye sannhet i den. Og jeg tenker at i den verden vi lever i, så er det så lett å miste oss selv. Det er en klisjé, jeg hadde hørt den 1000 ganger før, jeg vet det. Men selv i denne åndelige verden, selv med nettsiden din, inne på Facebook som det akkurat nå, så er det lett å miste oss selv. Nå ikke dette her en sånn, hva heter det nå, finn deg selv video egentlig. Det handler om deg og din unike nettside, deg på nett. Men jeg ser jo det samme også her. Det er lett å bare kopiere andre. Det er lett å la oss henge opp, oss opp i at andre får til ting og prøve å gjøre nøyaktig det samme og føle en dårlig følelse, føler at vi ikke fikser det, at vi ikke makter det, at vi er rett og slett nesten litt sånn udugelige på det vi holder på med, fordi det ser ut som alle andre får det til, og ikke vi. Og da mister vi oss selv. For det er ikke sikkert at du skal gjøre nøyaktig som alle andre. Det er ikke sikkert du skal helt tatt følge den samme veien. La deg for Guds skyld inspirere, la deg for Guds skyld innhente kunnskap og informasjon, og se hva du kan bruke av det andre har gjort før deg. Men finn ut hvem du er, hva du vil på nett, hva du vil med nettsiden din, før du bare helt kritikkløst bare adopterer alt det alle andre sier. For ting går så himla fort i den andre verden. Det går så fort, ting ender seg. Sannhet i går er ikke sannhet i dag. Og jeg tror de som lykkes, det er de som klarer å stoppe opp og justere kursen etter der hvor de står, det de tror på, og ikke minst dit de vil, der de er på vei. Det spørsmålet som jeg ofte kommer tilbake til er jo det, hva vil du? Hva vil du med nettsiden din? Hva vil du med opt-in-siden din? Hva vil du med å ha disse folka på lista di, for eksempel? Hva vil du på bloggen din? Og en gang så fikk jeg det spørsmålet, og jeg ble ordentlig stilt, hva jeg sa, stilt i veggs, for jeg fikk spørsmålet, hvorfor vil du at noen skal komme og se på bloggen din? For det jeg hadde sagt var at jeg ønsket at flere skulle se den. Og så fikk jeg da spørsmålet, hvorfor? Og det hadde jeg faktisk ikke tenkt på. Fordi jeg, som alle andre som deg, blir også påvirket der rundt. Og jeg tenkte, å, det ser kult ut når man får masse likes og kommentarer på bloggartiklene sine. Og det betyr at man kanskje gjør noe riktig. Så jeg ble dratt inn, selv om jeg jobbet med det her, så ble jeg dratt inn den samme muligheten. Og tenkte, ah, kanskje ikke er bra nok det jeg gjør. Fordi ikke mange nok, hva nå en nok er for noe, kommentere eller liker. Og det fikk det spørsmålet som jeg måtte virkelig stoppe opp, og jeg synes det var et knakende godt spørsmål for meg, fordi at jeg hadde ikke svaret. Og når jeg begynte å tenke etter, men er det fordi at jeg bare trenger å ha masse likes og kommentarer i seg selv? Så var jo svaret drungende nei, for det gir jo ikke meg en skit, annet enn en liten sånn boost akkurat de to sekunder jeg ser at noen har likt noe. Resten er jo verdiløst. Fordi for meg så handler det rett og slett at hvis noe av det jeg skriver eller sier kan få deg til å få en ny tanke i hodet, eller å bli inspirert, eller å få et eller annet som gjør at det drar deg i den retningen du vil, så har jeg oppnådd det. Ikke hvorvidt du trykker liker eller kommenterer, selv om det er superhyggelig. Men det er jo ikke det som er målet mitt. Og det samme tenker jeg gjelder også for deg. Nettsiden din, bloggen din, opt-in din, hva du gjør på Facebook, etc. etc. Hvorfor gjør du det? For hvis du mister deg selv i det, og blir for opphengt i likes, i kommentarer, i skryt, så mister du hvem du egentlig er der ute på nett. Så finn ut hvorfor du gjør det du gjør. Finn ut hvorfor du vil legge ut det du vil legge ut. Hvis poenget ditt er kun at du trenger energibus, så vær ærlig med deg selv og si, ok, nå gjør jeg det her bare fordi jeg trenger at noen sier hurra! Men hvis du legger ut noe fordi du har et budskap, noe du vil ut med, noe du synes er viktig, så stå for det. La det være det. Og vit det. At mange, og her er jeg ikke alene, tror jeg. Vi ser det du gjør, men vi tykker ikke nødvendigvis like fordi vi ikke liker det. Men fordi det å trykke liker på sosiale medier er å fortelle alle andre at vi også liker det. Og noen ganger så har vi lyst til å være private på det vi liker. Vi kommenterer ikke, kanskje fordi vi ikke akkurat har den der geniale kommentaren, eller fordi at vi har ikke lyst til å bare si liker, eller det går så fort, så vi fikk med budskapet ditt, ok, jeg så hva du skrev, eller jeg så det du la ut, jeg synes det var knallbra, men jeg fikk meg ikke til å si noe der og da, men det betyr ikke at det ikke var bra det du gjorde. Så ikke mist deg selv. Gjør det som du brenner for, gjør det som er riktig for deg, og da vil effekten komme, kanskje ikke med liker og kommentarer på den måten,
men på den måten som egentlig tar deg og det du driver med i riktig retning.